Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan forkorte og trekke sammen rasjonale uttrykk. Et rasjonalt uttrykk er rett og slett en brøk med et polynom i teller og nevner. La oss se på uttrykket x i annen minus 5x pluss 6 delt på x minus 3. Metoden vi skal benytte er at vi skal prøve å faktorisere, og i dette tilfellet skal vi faktorisere telleren. Da ser vi at det er et annengradsuttrykk, og da bruker vi ABC-formelen for å finne nullpunktene, så bruker vi det når vi skal faktorisere det. Og for å finne løsningen på det annengradsuttrykket her, så bruker vi ABC-formelen, og da blir det minus b, så da blir det minus minus 5, minus minus 5, pluss minus roten av b i annen, så det er minus 5 i annen, da skriver vi bare rett inn at det blir 25, minus 4 ganger a, som er 1, ganger c, så da blir det 4 ganger 6, som er 24, og da ser vi at vi får 25 minus 24 inn i rota, som er et ganske hyggelig tall. Og så må vi dele på 2 ganget med a da, som bare er 1. Og a er jo faktoren foran x i annen leddet, og b er jo faktoren foran x-leddet, og c er konstant leddet. Og regner vi ut det, så får vi 2 nullpunkter. Vi får at det ene er x lik 2, og det andre er x lik 3. Og det gir oss nullpunktene til det annengradsuttrykket her. Og med nullpunktmetoden så vet vi da også at dette her kan faktoriseres som x minus 2 ganget med x minus 3. Og dette er en ganske vanlig fremgangsmåte. Så det betyr at vi kan skrive det uttrykket som står her oppe, på denne måten her. X minus 2, x minus 3. Da er det telleren, når vi har faktorisert den, og så får vi x minus 3 i nevneren. Og da ser vi at hele nevneren er jo lik en av faktorene i telleren, så de kan da forkortes bort, og vi sitter igjen med x minus 2. Og det, da har vi forkortet dette rasjonale uttrykket her sånn. La oss ta et lite eksempel til, som egentlig bruker samme fremgangsmåten, men det er litt mer regning, kanskje. Skal vi se. Vi har x i annen pluss 3x pluss 2 i teller. Og så har vi 2x pluss 2 i nevner. Og fremgangsmåten er helt lik. Vi bruker ABC-formelen for å faktorisere telleren her, og gjør vi det, da skal jeg ikke regne ut det hele veien, men vi får nullpunktene x minus 1, og det andre nullpunktet er x lik minus 2, slik at det uttrykket i telleren her kan faktoriseres som x pluss 1, og x pluss 2, slik. Og nevneren, her ser vi at den ser ikke helt like ut til å begynne med, men her trekker vi ut faktoren 2 på utsiden, og da ser vi at vi sitter igjen med x pluss 1 her sånn. Da kan vi forkorte den faktoren mot den faktoren, og vi sitter igjen med x pluss 2, delt på 2. Og da har vi forkortet det her, men her var jo
måtte vi gjøre en liten jobb i nevnet. Vi tar et eksempel til. Det er enda litt mer komplisert. Her skal vi skrive det uttrykket her så enkelt som mulig. Da har vi 1 delt på 2x minus 2. Og så har vi en ny brøk. 2 delt på x minus 3. Og så har vi minus x minus 2 delt på x i annen minus 4, 4x pluss 3 i nevneren, som ganske, ganske stor nevner er sånn. Hva må vi gjøre her? Jo, her er trikset å finne fellesnevner, og først så gjør vi det ved å faktorisere det uttrykket her, og det, hvis vi bruker ABC-formelen, så får vi at nevneren i det siste leddet her kan faktoriseres til x minus 1, ganget med x minus 3 på den måten her. Så skriver vi opp hele uttrykket en gang til. Og da har vi 1 delt på 2x minus 2, men da setter jeg faktoren 2 på utsida, slik at vi får x minus 2. Jeg er ikke sikker på at vi trenger det. Ikke x minus 2, men x minus 1. Men det kan være nyttig å gjøre der man kan i hvert fall. Og så har vi 2 delt på x minus 3. Og det siste leddet er x minus 2. Og da setter vi inn den faktoriserte utgaven av nevneren, nemlig x minus 1, x minus 3. Og det vi skal gjøre nå er å finne fellesnevneren, og så setter vi på felles brøkstrek. Og fellesnevneren er sånn, den vil være, altså hvis vi ser på alle unike faktorer her, 2, x minus 1, den har vi både der og der, og så har vi også x minus 3, så har vi funnet frem til fellesnevneren. Og så må vi utvide brøkene, og da vil jo den her, da må vi gange med det som mangler i nevneren da, for å få fellesnevneren, både i teller og nevner. Og gjør vi det, så får vi x minus 3 delt på 2, x minus 1, x minus 3. Det blir da det første leddet, da har vi utvidet den. Og det andre leddet, det har jo bare x minus 3 i nevner, så da må vi gange med, det er 2 har vi fra før, så må vi gange med 2 ganget med x minus 1, slik. Og selvfølgelig det samme i nevner. Og da får vi 2 ganget med x minus 1, og så hadde vi x minus 3 fra før. Men nå ser vi at nevnerne i de to leddene her er like, og da har vi gått på vei. Og den siste her, her har vi x minus 2, setter en parentes rundt her, og da må vi rett og slett bare gange med 2, det er det som mangler her. Og x minus 1 har vi fra før, og x minus 3 har vi fra før, og vi må selvfølgelig også gange med 2 oppe i telleren. Og da kan vi sette alt dette på felles brøkstrek. Og da tar vi tellerne først, da har vi x minus 3 pluss 2 ganger 2 er 4, x minus 1, og så får vi minus 2 x minus 2 fra det siste leddet her. Og alt dette her har samme nevner, nemlig 2, x minus 1, x minus 3. Og så kan vi jo prøve å se om vi kan slå ting litt sammen her. Vi kan
skrive ut telleren, slik at den blir litt, at vi slår sammen de faktorene som, og ledda som kan slå sammen, x minus 3, fjerne parentesen her, pluss 4x minus 4, bare ganger ut parentesen her, minus 2x pluss 4. Da har vi bare sett på telleren, og så ganget ut parentesene, og passet på at vi er riktig med fortegn. Og igjen, 2x minus 1, x minus 3 innevner. Det skriver jeg bare på å si her. Ok, la oss ta x-ene da. Da har vi x pluss 4x er 5x, minus 2x, det er 3x. Der har vi den. Og så tar vi tallet. Minus 3, minus 4, det er minus 7, pluss 4, det er minus 3. Slik, sånn. Så alt det her oppe kan skrives som 3x minus 3. Nevneren er uforandret. 2x minus 1, x minus 3. Så skal vi nå se her om vi kan få gjort dette noe enklere. Vi ser her at vi har faktoren 3 i begge ledda i telleren. Så her kan vi sette 3 på utsiden. Skal vi se. Fortsetter jeg her nede. Da får vi i teller 3, x minus 1. Og nevneren har vi ikke gjort noe med. Den er 2, x minus 1, x minus 3, slik. Og da ser vi at x minus 1 er felles faktor både i teller og nevner, så den kan forkortes. Og da ender vi opp med at det uttrykket her ser ut som 3 delt på 2 x minus 3. Da har vi forkortet det uttrykket her mest mulig. Igjen så er det dette det går på å faktorisere uttrykket, enten i teller og nevner, eller begge deler, og så finne fellesnevner.